Ja, nå skal vi opp der altså. Ja. Vi har kommet oss nesten ut av campingplassen. Det er oppe. Nei? Enda litt bare der. Ja. Nå skal vi opp der. Ja. Nå kommer det inn til T4. Hvor skal du nå? Bare kjør frem. Nå vi ensomme på natt der borte. Stopp på toppen, var det du sa. Skal vi? Ja, her. Sånn! Sånn! Og så vinner han deg. Ja, det er... Hva er det mot han? En liten kløtsj. Jeg har fått at det er forskjell på om jeg skal kjøre hjem med biten.
Ja. Ja. Nei, men jeg kan ringe til Anne Marie og si hva det blir. Nei, se. Ja. Da ser du, det går litt surt på den dagen. Ja, jeg gjør det. Hva? Se om du har noen siste herre. Ja. Har du fått det da? Ja.